Leksjon 1. Handlevaner. Når det gjelder clash-shopping, pleier jeg å gå til varehus eller nettbutikker. Det er ganske fornuftig. Foretrekker du den ene fremfor den andre? Jeg synes netthandel er praktisk, men varehus gir umiddelbar tilfredsstillelse. Det kan jeg sette pris på. Det er noe herlig med å prøve klær før man kjøper. Ja, det bidrar også til å unngå bryderiet med returer. Absolutt. Har du noen gang bestilt noe på nett som så helt annerledes ut i virkeligheten? Og, mange ganger. Det er som en overraskelsesgave, men ikke alltid en hyggelig en. Jeg kan relatere. Jeg bestilte en gang en kjole som skulle være knallrød, men den kom i matt rødbrun farge. Det er ganske skuffende. Kanskje vi burde holde oss til butikker der vi kan se varene selv. Leksjon 2. Karrierevalg. Jeg har lagt merke til at folk i individualistiske samfunn er mer villige til å slutte jobben sin og ta en ny stilling et annet sted. Det er en interessant observasjon. Det virker som om de prioriterer personlig tilfredsstillelse fremfor jobbsikkerhet. Nettopp. Det gjenspeiler en annen tankegang når det gjelder balanse mellom jobb og fritid. Jeg lurer på om kollektivistisk samfunn har ulike perspektiver på jobbendringer. De legger sannsynligvis vekt på lojalitet og stabilitet, noe som kan motvirke hyppige jobbskifter. Ja, det er fascinerende hvordan kultur former beslutningene våre. Tror du dette påvirker den generelle jobbtilfredsheten? Jeg tror det. Individer i individualistiske samfunn kan føle seg friere til å forfølge sine lidenskaper. Det kan føre til større lykke i karrieren deres. Leksjon 3. Vikingenes motstandskraft. Visste du at vikingene kunne seile selv i veldig dårlig vær? Ja, langbåtene deres var ganske bemerkelsesverdige. Mange vikinglangbåter var omtrent 20 meter lange, noe som er imponerende. Det er virkelig imponerende. De ble designet for både fart og holdbarhet. Nettopp. Det er forbløffende hvor dyktige de var som sjømenn og navigatører. Jeg beundrer den utholdenheten. De våget seg ut i ukjent farvann med selvtillit. Det er et bevis på deres eventyrlyst. Tror du moderne sjømenn kunne lære av teknikkene deres? Ja visst. Tilpasningsevne og mot er tidløse egenskaper. Leksjon 4. Europeisk dynamikk. Det ser ut til å være et nivå med en europeisk superstat som utøver en ny dominans fra Brussel. Det er litt av en påstand. Hva tror du dette betyr for de enkelte landene? Det kan føre til mer sentralisert styring, noe som kan være både gunstig og utfordrende. Ja, det er sant. Noen setter kanskje pris på stabiliteten, mens andre kanskje motsetter seg å miste autonomien sin. Det er en kompleks balansegang mellom enhet og uavhengighet. Absolutt. Jeg synes det er fascinerende hvordan politikk former hverdagen vår. Ja, og det fører ofte til opphetede debatter. Sant nok. Det er viktig å delta i disse diskusjonene for å forstå ulike perspektiver.
Jeg er enig. Kunnskap fremmer informerte meninger, noe som er viktig i et demokratisk samfunn. Leksjon 5. Stammelederskap. Pavatan Pavatun var en stor høvding for alle stammene i den regionen. Jeg har hørt om ham. Lederskapet hans må ha vært betydelig. Ja, sannelig. Han forente forskjellige stammer, noe som ikke er noen liten bragd. Det krever visjon og diplomati for å bringe folk sammen. Absolutt. Jeg lurer på hvilke utfordringer han møtte i løpet av ledertiden. Jeg kan bare tenke meg det. Å forene ulike kulturer kan være ganske komplisert. Ja, og det er avgjørende å opprettholde freden mellom dem. Hans ettermæle må huskes med stor respekt. Definitivt. Ledere som han former historiens gang. Leksjon 6. Tropisk flukt. For å nyte den tropiske atmosfæren fullt ut, er det en klok avgjørelse. Ja, ja. Trenger du noen anbefalinger til aktiviteter? Jeg vil gjerne høre forslagene dine. Hva med å utforske lokale markeder for autentisk mat? Det høres herlig ut. Jeg liker å smake på lokale smaker. Du kan også prøve snorkling. Det marine livet er fantastisk. Snorkling står på listen min. Jeg har alltid ønsket å se fargerike korallrev. Du vil ikke bli skuffet? Det er som å komme inn i en annen verden. Jeg gleder meg. Har du noen andre tips for en perfekt tropisk ferie? Leksjon 7. Alternativer til ski. I stedet for å stå på ski, høres ut som et flott alternativ. Ja. Koste du deg i bakkene? Det gjorde jeg. Men jeg syntes kulden var ganske utfordrende. Det kan jeg forstå. Ski kan være både spennende og slitsom. Nettopp. Jeg foretrekker varmere aktiviteter, som for eksempel trugeturer. Det er et fantastisk alternativ. Det lar deg nyte naturen uten å bli forkjølet. Ja. I tillegg er det god trening. Jeg er enig. Å holde seg aktiv samtidig som man nyter naturen er alltid en seier. Kanskje vi burde planlegge en trugetur sammen. Leksjon 8. Kommunikasjonsstiler. En forskjell jeg har observert er kommunikasjonsstilen i ulike kulturer. Det er ganske spennende. Jeg lurer på hvordan du ville beskrevet det. Jeg legger merke til at noen kulturer er mer direkte, mens andre foretrekker subtilitet. Det er et interessant skille. Det kan føre til misforståelser. Ja, det er viktig å tilpasse seg andres kommunikasjonsstil. Absolutt. Jeg synes aktiv lytting bidrar til å bygge bro over disse hullene. Det er en verdifull ferdighet. Det viser respekt og åpenhet. Ja. Det gir rom for mer meningsfulle samtaler. La oss øve på disse ferdighetene i diskusjonene våre. Leksjon 9. Bygge selvtillit.
Å øve på å snakke i telefonen med en venn kan hjelpe deg med å få mer selvtillit. Jeg er helt enig. Det demper frykten for å gjøre feil. Nettopp. Det er et trygt rom for å forbedre kommunikasjonsferdighetene. Har du prøvd det? Ja, og det var overraskende nyttig. Jeg burde prøve det. Jeg føler meg ofte nervøs under telefonsamtaler. Du vil føle deg mer komfortabel med å øve. Det er betryggende. Jeg skal be en venn om hjelp. Flott idé. Sammen kan dere støtte hverandre. Leksjon 10. Veibeskrivelse. Ja da, det er rett nede i gaten. Ta til venstre ved trafikklysene. Det høres enkelt nok ut. Hvor langt er det herfra? Det er bare 5 minutters gange, så du trenger ikke vente lenge. Perfekt. Jeg setter pris på tydelige veibeskrivelser. Jeg prøver alltid å være så presis som mulig. Det er viktig. Jeg går meg ofte vill uten klar veiledning. Jeg kan relatere. Det er lett å bli snudd på hodet på ukjente steder. Absolutt. Takk for hjelpen, jeg føler meg mer selvsikker nå. Når som helst. Kos deg på reisemålet. Leksjon 11. Utsikt over byen. Jeg håper hotellrommet vårt har fin utsikt over byen. Det hadde vært fantastisk. Jeg synes alltid utsikten over byen er forfriskende. Ja, det er noe magisk med de blinkende lysene om natten. Jeg er helt enig. Det er som om byen er levende med historier som venter på å bli fortalt. Nettopp. Tenk deg å nippe til en kopp kaffe mens du ser på byens skyline. Det høres herlig ut. Jeg kan allerede se det for meg. Vi burde absolutt be om et rom med utsikt når vi sjekker inn. Absolutt. Jeg ville blitt ganske skuffet hvis vi endte opp med utsikt mot en murvegg. En murvegg vekker vel ikke mye begeistring? Leksjon 12. Seiling sørover. Jeg hørte at noen eventyrere seilte sør for skipsledene nylig. Det hørtes spennende ut. Jeg lurer på hvordan de klarte det. Jeg tror de brukte en åpen båt og stolte sterkt på instinktene sine. Det må ha krevd utrolig mot og dyktighet. Absolutt. Å møte elementene i et så lite fartøy er ingen liten bragd. Jeg kan ikke forestille meg spenningen ved å navigere i disse farvannene. Det må ha føltes som en episk reise. Ikke sant? Jeg beundrer deres besluttsomhet til å utforske det ukjente. Det krever absolutt en spesiell type person å omfavne slike utfordringer. Leksjon 13. Utforsking spontant. Jeg tror at å utforske på egne premisser er den beste måten å reise på. Jeg er helt enig. Spontanitet fører ofte til de mest minneverdige opplevelsene. Ja. Du vet aldri hvilke skjulte perler du kan oppdage. Nettopp.
Noen av mine favoritteventyr var uplanlagte. Min også. Det er befriende å omfavne det uventede. Det er det absolutt. Det gjør reisen enda mer spennende. Jeg synes ofte at de beste historiene kommer fra øyeblikk av spontanitet. Absolutt. Livet er for kort til å holde seg til en streng reiserute. La oss lov å være spontane under turen. Leksjon 14. Innvandringshistorier. Jeg leste nylig om millioner av mennesker som immigrerer til USA fra forskjellige land. Det er et fascinerende tema. Hver historie er unik og full av mot. Ja, det er sant. Mange har kommet fra Mexico og flere asiatiske land. De bringer med seg rike kulturer og tradisjoner. Nettopp. Det skaper et levende billedvev av mangfold. Jeg synes det er inspirerende hvordan de tilpasser seg og trives i et nytt miljø. Absolutt. Deres utholdenhet er prisverdig. Vi burde lære mer om deres erfaringer. Det høres ut som en fantastisk idé. Leksjon 15. Midway-eventyr. Har du noen gang besøkt et sirkus midtveis? Ja. Det er alltid fylt med spenning og latter. Jeg elsker karusellene, spesielt pariserhjulet. Utsikten fra toppen er fantastisk. Og karusellen vekker barndomsminner. Det gjør det absolutt. Jeg liker den finurlige musikken. Berg-og-dal-banene er imidlertid de virkelige favorittene for spenningssøkere. Og ja, adrenalinkicket er uten sidestykke. Det er et mirakel hvordan de skaper slike spennende opplevelser. Leksjon 16. Pendling av kreativitet. Jeg bestemte meg nylig for å endre pendlervanene mine. Det høres spennende ut. Hva inspirerte denne endringen? Jeg tenkte på å gjøre det morsommere og mindre hverdagslig. En strålende idé. Hvordan har du tenkt å få til det? Jeg har tenkt å høre på lydbøker og podkaster mens jeg er på vei til jobb. Det er en fantastisk måte å utnytte reisetiden på. Ja. Det kan forvandle en kjedelig reise til en berikende opplevelse. Jeg kan kanskje bli med deg i dette arbeidet. Jo flere, jo bedre. La oss utforske nye temaer sammen. Leksjon 17. Sportsdilemmaet. Det har vært en del debatt om idrettsutøvere og prestasjonsfremmende midler. Ja, det er et kontroversielt tema i sportsverdenen. Mange mener at det er uetisk å oppfordre idrettsutøvere til å ta dopingmidler. Jeg er helt enig. Det undergraver ånden av rettferdig konkurranse. Likevel hevder noen at presset til å prestere kan føre til desperate valg. Det er en urovekkende realitet. Det skaper moralske dilemmaer for idrettsutøvere. Og dessverre har mange andre lukket øynene for problemet. Det er nedslående å se.
Vi må kjempe for integritet i idretten. Leksjon 18. Vennenes arbeid. Jeg hørte nylig om en vennegjeng som hyrer inn arbeidere til et stort prosjekt. Det høres spennende ut. Hva handlet prosjektet om? De måtte grave bort tonnevis med jord og stein til en byggeplass. Wow! Det høres ut som et skikkelig foretagende. Nesten alt arbeidet ble utført med spader, hakker og hester. Det må ha vært utrolig arbeidskrevende. Ja, virkelig. Jeg beundrer deres dedikasjon til oppgaven. Det er fascinerende å tenke på hvor mye arbeid som ligger bak slike prosjekter. Og hvordan samarbeid spiller en avgjørende rolle i å fullføre det. Leksjon 19. Værentusiasten. Jeg synes det er fascinerende å se meteorologer peke på forskjellige områder på kartet. Det er ganske fengslende. De bringer været til live. Jeg elsker hvordan de forutsier hvor været vil endre seg. Ja, det hjelper oss å planlegge dagene våre deretter. Tenk deg å kunne leve av å forutsi været. For en spennende jobb det må være. De må vite så mye om mønstre og systemer. Ja, det er sant. Og de må være forberedt på uventede endringer. Det er en konstant utfordring som holder dem på tå hev. Leksjon 20. Det viktigste ved reising. Når jeg forbereder meg til en tur, lurer jeg ofte på det viktigste. Det er virkelig viktig å planlegge fremover. Hva vurderer du vanligvis? Jeg sørger alltid for å pakke gode toalettsaker. Det er et avgjørende poeng. Du vil ikke bli tatt uten dem. Nettopp. Et godt reisesett kan utgjøre hele forskjellen. Jeg tenker også på hva slags klær jeg trenger. Smart tenkning. Værforholdene kan være uforutsigbare. Og la oss ikke glemme viktigheten av komfortable sko. Absolutt. De kan avgjøre om reiseopplevelsen din lykkes eller ikke. Leksjon 21. Tilbakemeldinger er viktige. Jeg tror det er viktig å få tilbakemeldinger fra andre brukere. Absolutt. Å motta ulike perspektiver kan forbedre vår forståelse. Det kan også hjelpe oss med å forbedre ideene våre betraktelig. Konstruktiv kritikk er en gave, men noen ganger vanskelig å akseptere. Veldig sant. Det er imidlertid avgjørende for personlig og profesjonell vekst. Nettopp. Det er som å ha et speil som gjenspeiler våre styrker og svakheter. Og det oppmuntrer til samarbeid, noe som alltid er gunstig. Ja. Samarbeid fører ofte til innovative løsninger. Jeg opplever ofte at tilbakemeldinger åpner for nye muligheter for kreativitet. Leksjon 22. Bekymringer fra fortiden. Jeg leste at det i løpet av 1980-tallet var økt bekymring rundt ulike sosiale spørsmål. Ja, det var et transformativt tiår, helt sikkert. Endringen i opinionen var ganske merkbar, ikke sant?
Ja, det virket som om diverse bevegelser fikk momentum i løpet av den tiden. Det er fascinerende hvordan samfunnet reagerer på endrede omstendigheter. Helt sant. 1980-tallet var preget av betydelige kulturelle endringer. Jeg lurer på hvordan disse endringene formet det moderne samfunnet. De la absolutt grunnlaget for mange aktuelle diskusjoner. Det er interessant å analysere hvordan historien påvirker vår nåtid. Leksjon 23. Jubileumsfeiring. Jeg hørte at du planlegger en spesiell feiring. Ja, det høres fint ut, ikke sant? Noen spesiell grunn til feiringen? Det er jubileumet deres, så vi arrangerer en sammenkomst. Det er fantastisk. Jubileer er verdt å feire. Jeg er enig. De markerer viktige milepæler i forhold. Hvordan planlegger du å feire? Vi skal ha en liten middagsselskap med nære venner. Det høres herlig ut. Intime sammenkomster kan være helt spesielle. Leksjon 24. Verdifulle øyeblikk. Jeg tror at ekte kjærlighet handler om å sette pris på hverandre. Jeg er helt enig. Det er de små gestene som betyr mest. Ja. Det er viktig å finne tid til hverandre, selv midt i en travel hverdag. Ja, virkelig. Engasjement handler om å få disse øyeblikkene til å telle. Og det er fantastisk å se par som fortsatt flørter etter å ha vært sammen i årevis. Ja. Det holder gnisten levende, ikke sant? Absolutt. Små ting som å lakkere negler kan være et herlig ritual. Jeg elsker det. Det er en vakker måte å knytte bånd på. Kjærlighet handler virkelig om delte opplevelser og hengivenhet. Leksjon 25. Avgjørelser om gjesteliste. Hvor mange gjester har du tenkt å invitere til feiringen? Jeg tenkte på rundt 8 til 10 personer. Det høres ut som et håndterbart tall. Ja, jeg tror det vil skape en koselig atmosfære. Er det noen spesielle gjester du gleder deg til? Jeg gleder meg spesielt til å se de som har støttet meg opp gjennom årene. Så hyggelig. Det er alltid hyggelig å feire med de som betyr mest. Nettopp. Jeg vil at alle skal føle seg inkludert. Det høres ut som en fantastisk plan. Leksjon 26. Handlestrategier. Har du en strategi for å sørge for at du aldri glemmer noe når du handler? Vel, jeg prøver så godt jeg kan, men av og til glemmer jeg ting. Det skjer med de beste av oss. Ja. Jeg synes det hjelper enormt å lage en liste. En liste er faktisk en pålitelig metode. Jeg prøver også å kategorisere varer basert på butikkens oppsett. Det er en smart tilnærming. Det minimerer tilbakesporing og sparer tid. Den strategien burde jeg ta i bruk. Leksjon 27. Charlie Browns tur.
Har du noen gang lagt merke til hvor ofte Charlie Brown midtpunktet? Ja. Han har en sånn sjarm man kan relatere til, ikke sant? Jeg elsker hvordan karakterene alltid kommenterer tilstedeværelsen hans. Det som om de har en uuttalt anerkjennelse av personligheten hans. Vel, her kommer gamle Charlie Brown, sier de. Ja. Det et bevis på hans utholdende karakter. Gode gamle Charlie Brown finner alltid måte å få oss til å smile. Hans eventyr minner oss om våre egne kamper og triumfer. Nettopp. Det gjør ham til en ikonisk figur. Leksjon 28. Oppgraderinger av hjemmet. Har du noen gang vurdert å friske opp boligen din med raske oppgraderinger? Det har jeg absolutt. Det kan utgjøre en betydelig forskjell. Ja. Noen ganger kan et nytt strøk med maling forvandle et rom. Absolutt. Det utrolig hvordan farge påvirker humøret. Jeg liker også å ommøblere for å få et nytt perspektiv. Det en flott idé. Det kan skape en helt annen atmosfære. Har du prøvd å legge til dekorative elementer, som for eksempel planter? Ja. De bringer liv og vitalitet inn i et rom. Det virkelig givende å personliggjøre omgivelsene sine. Leksjon 29. Weekendturer. Har du noen gang tenkt på å dra på en spontan weekendtur? Å, absolutt. Det høres spennende ut. Jeg tror det kan være et forfriskende avbrekk fra rutinen. Ja, det sant. Noen ganger et miljøskifte alt vi trenger. Har du noen reisemål i tankene? Jeg har vurdert en strand eller en sjarmerende fjellhytte. Begge alternativene høres herlig ut. Jeg vil gjerne utforske nye steder. Spontanitet kan føre til uforglemmelige eventyr. Leksjon 30. Jagerpilotens tilbakekomst. Det ganske bemerkelsesverdig å komme tilbake til Texas etter alle disse årene. Det må jo være nostalgisk for deg. Var du pilot da du var her? Ja, jeg tjenestegjorde som jagerpilot i Texas Air National Guard. Det var spennende dager. Det hørtes spennende ut. Hvilket fly var ditt favorittfly å fly? Jeg hadde en spesiell forkjærlighet for F4 Phantom. Den var kraftig og smidig. Jeg kan bare forestille meg følelsen av å sveve gjennom himmelen. Hadde du noen minneverdige opplevelser? Å ja, absolutt. Det var denne gangen under en treningsøvelse da jeg utførte en perfekt tønnerull. En tønnerull? Det høres imponerende ut. Fikk du noe applaus for det? Det gjorde jeg faktisk. De andre pilotene jublet, og det føltes som en scene fra en film. Leksjon 31. Idrettsprestasjoner. Har du lagt merke til hvordan nylige sportslige suksesser har utløst en del diskusjon? Ja, det fascinerende. Det spesielt med Williams-søstrene i tennis og Tiger Woods i golf. Nettopp.
De har absolutt dominert sine respektive idretter. Det reiser et interessant poeng om representasjon i idrett, ikke sant? Absolutt. Det virker som om diskusjoner om rase og suksess ofte dreier seg om hvite idrettsutøvere. Ja, og likevel utfordrer prestasjonene til de som Williams-søstrene den fortellingen betydelig. Det gjør de virkelig. Deres utholdenhet og ferdigheter har omdefinert hva suksess ser ut som i tennis. Dessuten har Tiger Woods endret golflandskapet og gjort det mer tilgjengelig for mange. Det er bemerkelsesverdig hvordan de har inspirert en generasjon av idrettsutøvere med ulik bakgrunn. Leksjon 32, forhandlingstid. Jeg håper på 50 dager til prosjektet vårt. Hva med at vi møtes halvveis om 47,5 dag da? Det høres rettferdig ut. Det er alltid lurt å inngå kompromisser. Ja, det holder freden oppe og hjelper oss å gå videre. Riktig, og det viser også at vi begge er investert i resultatet. Absolutt. I tillegg gir oss litt fleksibilitet. Fleksibilitet er nøkkelen i ethvert samarbeid. Ja visst. Det gir mulighet for justeringer om nødvendig. Og det viser at vi verdsetter hverandres tid. Leksjon 33, urtemedisiner. Har du noen gang prøvd å lage dine egne hudpleieprodukter? Ja, det har jeg. Jeg håper å lage en hjemmelagd toner med kamille. Kamille er et utmerket valg for å berolige huden. Jeg er enig. Den har så beroligende egenskaper. Hvilke andre ingredienser planlegger du å bruke i tillegg til kamille? Kanskje jeg skal tilsette litt rosevann for ekstra fuktighet. Det høres herlig ut. Kombinasjonen må lukte fantastisk. Det er virkelig ganske forfriskende. Har du prøvd å lage tonere før? Det har jeg ikke, men jeg synes konseptet er interessant. Leksjon 34, sletteindianere. Har du noen gang studert sletteindianerne i Nord-Amerika? Ja, historien deres er utrolig fascinerende. De bodde hovedsakelig på den sentrale prærien, ikke sant? Riktig. Levemåten deres var nært knyttet til jakt. Det er imponerende hvordan de har tilpasset seg miljøet sitt. Ja, sannelig. De var dyktige jegere og sankere. Deres kunnskap om landet var bemerkelsesverdig. Absolutt. De visste hvordan de skulle utnytte alle tilgjengelige ressurser. Det er et bevis på deres motstandskraft og oppfinnsomhet. Leksjon 35, reise i utlandet. Har du noen gang reist til utlandet på ferie? Ja, jeg har vært så heldig å få besøke flere land. Det er fantastisk. Hvilken var din favoritt? Jeg nøt virkelig tiden min i Italia. Kulturen er fengslende. Italia er virkelig en skattkiste av historie og kunst. Jeg er enig. Maten var en opplevelse i seg selv. Jeg kan bare tenke meg det.
Hvilke retter likte du best? Pastaen var utsøkt, og gelatoen var himmelsk. Gelato ser alltid ut til å være et høydepunkt for reisende.